Ok. Da får vi prøve, da venter vi. Så må man gjøre det en gang til. Tenker fælt, men veldig stille. Det er kjempebra. Ja. Prøv om du klarer å telle til 5 før du, eller 3 eller 5 før du klikker. Bare klikk nå. Bra. Mens han holder kjeft, sånn at han skjønner at bare belønn for å trø på deg. Ja. Bra. Da skal vi prøve den samme atferden igjen. Ja, gjerne et par ekstra der. Så vi ser, venter og ser om han trør på beinet igjen. Ja! Nå. Ja! Nei. Ja! Ja, nå tar litt tid bare med en gang å komme inn i det. Det er derfor det er så viktig å ikke gi opp, liksom. Bra! Sånn.